Fleire parti er opptatt av motorferdsel i utmark og vassdrag, gjerne med ulik ståstad og inngang til tema. Dette gjør seg gjeldende i minst ett representantframlegg hver sesjon, og denne gangen har vi ikke mindre enn to framlegg til handsaming. Og jeg vil takke komiteen for en grundig og god gjennomgang av tematikken, med mange framlegg som er blitt invitert til å ta stilling til. President, motorferdsel i utmark og vassdrag engasjerer spesielt i to leirer. Det er de som ønsker å legge til rette for mer motorferdsel, og det er de som ønsker at når en ferdes i naturen, ja, da skal en være skjermet for motorstøy og farkoster som kan komme på i stor fart, samtidig som det kan uroe dyr og fugleliv og vegetasjon. Og president, det er mulig å ha forståing for argument i begge leirer, og for å regulere dette så har vi motorferdselloven. Samstundet så vet vi at vi har et langstrakt land med ulik topografi, ulik klima, ulike naturtyper, ulik bosetnad og ulike behov. Og ettersom motorferdsel er et gjentagende tema i denne sal, så kan det derfor være nyttig å ta en grundigere vurdering på om det er et grunnlag for revidering av noen av områdene i loven. Samstundes så ligger det også en anerkjenning av at en lokalt har inngående kjennskap og kunnskap til de aktuelle forholdene i sin kommune, at det også handler om å gi lokaldemokratiet tillit innen gitte ramme. President, Stortinget skal ikke saksansamme, og vi skal heller ikke legge opp til øka byråkrati og lage uklare retningslinjer for kommunene, noe som det lå an til ville få et flertall i saken i dag, etter framlegg som ligger fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Jeg er derfor glad for at det ligger før et flertallsframlegg på bordet i dag, som gjør at vi kan foreta en grundig prosess der alle blir hørt. Dette gjør vi nå gjennom at vi får en grundig gjennomgang av lover som sikrer at det blir demokratiske prosesser, der alle blir hørt, og som vi vil belyse saker fra alle sider. Også de som gjerne ikke har kommet fram gjennom den saksansamlingen som vi nå har hatt i komiteen. President, jeg ser frem til en konstruktiv og god debatt som jeg voner vil dreie seg mest om sak, heller enn om hvem som har saksegerskap.